Anders Bru i Øst politidistrikt. Kan du fortelle hva som har skjedd her i morgenen? Ja, det som klokken 05.59 så fikk politiet melding om et trafikkuhell på strekningen her, fylkesvei 33. Og så klokken 06.16 så ble det også da rapportert om at det var funnet en død person i bilen. Det er en dame som skal være død, og i den forbindelse så er det en mann som også er pågrepet. Det vi gjør på stedet nå, det er taktisk og teknisk etterforskning. Og så vil Øst politidistrikt komme tilbake med en pressemelding klokka 12, hvor vi vil få ytterligere informasjon. Og det er den informasjonen vi har så langt. En kvinne som har funnet død og en mann som er pågrepet, hvordan kjemper de hverandre? Vet du om de hadde noe forhold? Det er alt for til for oss å si noe om, og som jeg sa, så kommer politiet tilbake med en pressemelding klokken 12. Hvordan ble hun drept? Det er også noe som vi ikke kommer til å kommentere nå. Vi kommer tilbake med en pressemelding klokken 12. Hva er det som skjer nå videre i Solhagen? Det vi driver med er taktisk og teknisk etterforskning. Og det er derfor veien er sperret her, så vi får drive med teknisk etterforskning blant annet. Ja. Hvor vitner som meldte fra, hva har du fortalt? Det har jeg ikke oversikt nå, det kan jeg heller ikke kommentere. Jeg må da henvise til den pressemeldingen som kommer klokken 12. Ja. Takk skal du ha innsatt til Anders Lugøs, politidistrikt. Det har vært opplysninger at det skal ha blitt løftet skudd. Kan du avkrefte det? Jeg har ikke noen kommentar til. Ble den pågrepne personen tatt samme sted? Det er en person som er pågrepet her, ja. Ja. Noe utover det har jeg ikke. Da vil jeg henvise til den pressemeldingen. Hvor lenge vil fylkesveien bli stengt? Det vet vi heller ikke. Det vil jo bli vurdert fortløpende ut av over dagen i forhold til den tekniske etterforskningen som er nødt til å foregå her. Skjedde pågripelsen noen form for dramatikk? Ikke så vidt meg vi kjente. Det er utelukkende politi fra Øst som deltar i den her, som har vært på stedet? Nei, det er det ikke. Det har vært mannskapet både fra Innlandet og Øst politidistrikt. Det er Øst politidistrikt som har ansvar på stedet her nå.